Det er kjempeviktig messe for å si, fordi at det verdens største sjømannsmesse. Alle her, alle i næringen, både på kundesiden, leverandørsiden, transportsiden, emballasjesiden. Ja, alle sektorene innenfor næringen her, så det veldig viktig næring og veldig viktig møteplass å være på. Hvorfor bruker Prestfjord penger og tid på å være til stede på en sånn messe? Vi bruker tid og penger for å utvikle oss selv i denne næringen som vi har. Og vi har jo laks og hvitfisk, og vi har en stor kundemasse som vi skal serve rundt om i verden, både i Europa. Vi har Asia som veldig stor for oss, spesielt på den fryseparten i dette. Og det en møteplass, og vi sparer tid og penger med å være her, for alle kundene som vi har kommer hit. Hva er erfaringen med å være her over mange år? Erfaringen er jo det at du møter jo igjen mange av de samme kundene som du har. Og du møter også nye kunder som du må møte. Du må hele tiden utvikle deg for å utvide horisonten din. Hva synes du om at fylkeskommunen bruker penger på å bidra til et sånt felles arrangement? Vi setter jo umåtelig stor pris på det at fylket med på dette og var med og dro dette i gang for kanskje 10 år siden. Så gjør det at vi som en liten bedrift, og mange med oss, er i stand for å være med på en sånn messe. Dette. For små bedrifter har kanskje ikke muligheten for å være med på den messen for å gjøre dette selv. Vi trenger en spydspiss som kan hjelpe oss på veien. Og det har Nordland fylket vært særdeles flink med.